Nei, utdanning er jo veldig viktig for at jeg er blitt forsvarssjef. Min plan var jo å bli sivilingeniør. Jeg gikk 3 måneder på NTH, og så var jeg tilbake i Forsvaret. Og så har jeg 2 mastergrader fra skole i utlandet, og det er klart at det er utdanningen du faller tilbake på når du trenger eksempler og knagger å henge ting på. Mitt råd til unge studenter er jo at de må gjøre så godt de kan på studiene. Det har også vært mitt motto i hele livet. Jeg har ikke brydd meg så mye om hva neste steg var, men jeg har gjort det så godt jeg kan der jeg er. Og så må de ikke utelukke mulighetene for å bli noe annet enn det de akkurat har utdannet seg til. Og til slutt så vil jeg jo si at det aller viktigste er å nyte studietida. Å koble opp med venner, engasjere seg i studentsamfunnet, gjøre alle de tingene som gjør at studielivet blir en viktig del av hele livet. Ja, mitt råd til unge studenter som er bekymret over situasjonen i Afghanistan er å engasjere seg. Kritisk tenking er noe som vi er helt avhengig av fremover. Vi er avhengig av folk som ikke kjøper det som blir lest i avisene med en gang, men tenker hva ligger bak. Og så er vi avhengig av folk som kan ta lederskap i fremtiden. For hvis det er én ting Afghanistan har lært oss, så er det at militær innsats i en konflikt er ikke nok alene.